Hei på dere alle sammen der hjemme, og ekstra hilsen til dere som følger oss fra utlandet. Det synes vi er stas i God jul Østfold med Kai Robert og gjester. Og i dette tredje programmet så kan jeg love dere spennende gjester, og ikke minst noen flotte artister som skal følge oss gjennom programmet i dag. Og første gjesten er på plass, og velkommen til deg, Trond Ivar Hansen. Takk for det. Du kommer fra AEF i forkortelse, og det er Arbeiderbevegelsens rus- og sosialpolitiske forbund. Og der er du organisasjonsmedarbeider. Ja. Og det tema som Trond Ivar skal snakke med oss om, det er utrolig aktuelt i disse tider. For Trond Ivar, du drar jo rundt i hele landet du nå, og holder foredrag om eldre og rus. Ja. Og det er jo mest da medikamenter og alkohol og bivirkninger av det. Mm. Og vi vet jo det at etter statistikken så har økningen blant eldre og drikking, det har gått rett til værs. Ja. Og det de ikke tenker på, det er jo den kombinasjonen med medikamenter og alkohol. Mm. Og hva som skjer med kroppen i den forbindelsen. Og alkoholen er jo det eneste rusmiddelet som påvirker alle organer i kroppen vår. Det er interessant. Ja. Andre rusmidler, det påvirker på enkelt steder, men også flere organer. Men alkoholen, den påvirker alle organer. Mm. Så det er jo en veldig spennende og interessant jobb å besøke pensjonistforeninger i hele landet. Ja, for vi ser jo stadig bilder av deg hvor du sitter på fly både hit og dit, men du snakker om eldre og rus og blanding av alkohol og medisiner de går på. Er ikke legene noe videre flinke til å informere pasientene sine om det? Nei, det er de veldig dårlig til, og jeg spør jo når jeg er ute i en pensjonistforening om legen deres har informert dem i forhold til det med medisiner og alkohol, når de får en ny type medisiner, og da får jeg entydig svar, nei. Ja. Men legene i dag dessverre har jo nesten ikke tid til å ta oss imot en gang. Så vi var så heldige i pandemitida å få møte på Teams med styre for fastlegene. Ja. Og de fikk faktisk sjokk når de hørte hva vi fortalte. Mm. Hvordan er dette å slå ut da, hvis du tar deg et glass eller to med vin og går på? Ja, nå har vi jo lest mye om smertestillende tabletter, men jeg tenker liksom andre medikamenter som eldre mennesker kan gå på, da? Hvordan slår det ut da? På noen medikamenter så slår det ut sånn at alkoholen blir forsterket. Ja. Si hvis du tar 3 glass vin uten å gå på noen ting, så kjenner du det i hodet. Mm. Og på enkelte medikamentgrupper så kan du ta 1 glass vin, så slår det ut på samme måte som hvis du hadde tatt 3. Så da forsterker du alkoholen, og i veldig mange andre tilfeller så påvirker det hjertet, og det kan jo igjen medføre da til hjerteinfarkt, og i verste fall død. Men det var jo interessant det du sa i sted, at det påvirker egentlig alle organer i hele kroppen. Mm. Ja. Og det er jo det som er, uansett av hva slags type sykdom du har, så påvirker jo dette her alt av sykdom vi har. Mm. Og som jeg sier til pensjonisten og de eldre, det er jo en grunn til at vi får en type medisin. Mm. Det er for at vi skal ha best mulig helse. Mm. Derfor er det viktig å tenke over det med alkohol i tillegg. Mm. Når du reiser rundt, så regner man at du har mye dialog med disse pensjonistene rundt i pensjonistforeninger, og får mange overraskende spørsmål fra dem. At det er rett og slett, ja, blir litt sånn tankevekker for dem når du holder det foredraget ditt? Det første jeg får spørsmål om når jeg kommer i veldig mange pensjonistforeninger, det er, skal vi ikke få kose vårt noe mer? Ja, det er det første spørsmålet jeg får. Men som jeg sier, jeg kommer aldri med en pekefinger. Nei. Folk skal få lov å kose seg, og de pensjonistene vi har i dag, de skal fortjene det og skal få lov til det. Så når vi er ferdig med det innlegget, så ser vi det at de har fått et helt annet bilde av det vi kommer med. For det er faktisk en opplysningskampanje som de ikke er klar over.
Nå går jo sendingene året over hele landet, og det er sikkert noen pensjonister her og som driver pensjonistforeninger også, eller andre, ja, det kan være velforeninger forskjellige som vil ha kontakt, og du har jo med et fint sånn bilag til oss her også, som vi kan legge nærbilder av etterpå, men da kan altså de ta kontakt med deg i Arbeiderbevegelsens rus- og sosialpolitiske forbund. Mm. Med hjemmekontor i Sarpsborg. Ja, faktisk så har vi det. Ja. Vi er jo fra Sarpsborg og Fredrikstad. Ja. Vi er tre faste ansatte. Ja. Og vi har kontor da i Sarpsborg. Og da er det bare at det henvender seg til oss. Og det som er det fine for pensjonistforeningene, det er at det er gratis å få besøk av oss. Ja, helt gratis. Det koster dem ingenting. Ja, det er jo verdt å merke seg. At hvis noen følger med oss nå, at de kan invitere deg, og det er gratis. Mm. For AIF dekker reise og de og alt sammen. Ja. Og vi får jo støtte av helsedirektoratet til den jobben vi gjør her. Mm. Og det er jo i veldig godt samarbeid med pensjonistforbundet i Norge. Ja. Vi har fått i gang denne kampanjen. Mm. Og vi ser hvor viktig det er. Det er jo 800 pensjonistforeninger i Norge. Ja. Og vi har kanskje besøkt en 200-300. Ja, 800. Mm. Ja. AIF, altså Arbeiderbevegelsens rus- og sosialpolitiske forbund, holder jo på med mange forskjellige andre ting også. Men kanskje de viktigste tingene som AIF holder på med, da, det er eldre og rus, og så er det disse sommerleirene for barn og ungdom, og likedan for enslige voksne og barn. Mm. Og der også, du har jo jobbet med barn og ungdom i store deler av ditt voksne liv, Trond Ivar. Og der var du engasjert deg, og der trenger vi frivillige medarbeidere fremover til oss å kunne fylle opp sommerleire sommeren 2023. Mm. Ja. Det er jo en kjempeopplevelse å få bidra til familier som sliter i samfunnet i dag, som kanskje har dårlig råd, ikke har råd til å dra på ferie med barna sine. Mm. Da er dette tilbudet her gratis for dem som melder seg på. Utflukter, mat, opphold, alt er gratis. Mm. Men som du sier, vi er jo interessert å få med flere frivillige som kanskje hadde lyst til å gi noe til barn og unge og familier. Mm. Og da trenger vi kanskje folk som er arbeidsledig, har vært uheldig på et eller annet vis og er ufør. Mm. For det er jo ikke en betalt jobb. Her går jo mye på frivillighet, selv om vi har en liten... Litt godtgjøring. Litt godtgjøring. Mm. Og de er jo her på Østlandet da. Mm. Vi har jo hatt på Ullerøy, vi har på Solbukta, og på Strandstua på Engelsviken. Mm. Kan vi kanskje hente noen folk fra noen idrettslag og altså litt voksne ungdommer til å kunne være aktivitetsleder og sånn? Absolutt, så hvis det er noen som ser på dette her og har en del ungdommer i idrettslagene sine som kanskje vil fremme idretten sin opp imot de leirene, så hadde vi satt veldig pris på det. Mm. Så det er jo å ta kontakt med oss, og vi kommer nok til å henvende oss til en del idrettslag, som du sier, hvor det kan være da ungdommer som kunne bidra litt. Mm. Da har vi fortalt grundig til dere seere hva vi driver med, for jeg er jo med i AIF jeg også. Og ikke nok med det, men du er faktisk kapellmester også i Carl Robert og Nissebarna. Ja. Og nå skal vi få hilse på Nissebarna, og det er hemmelig dere hvem som er julenissen i Carl Robert og Nissebarna. Det er superhemmelig, Trond Ivar. Ja. Men her skal vi i hvert fall få høre dem synger og spiller sammen med julenissen. Jeg så mamma kysse nissen, jeg. Vær så god. Pop.
Jeg så mamma kysse nissen i Amerika, Robert, og nissebarna som er på turné rundt omkring nå i førjulstida. Men, Trond Ivar, nå skal vi snart hilse på TV-kokken vår. Han heter Øystein Rikardsen og holder på Fredrikstad stadion. Og mat, det er også noe du er flink med og opptatt av. Hvordan ser jula ut hjemme hos deg og familien når det gjelder mat? Hos oss er det jo tradisjon da, med ribbe og pølse og medisterkaker. Og medisterkakene, dem kjøper vi jo da deg og lager selv. Ja. Med masse godt i vannet når vi koker det. Det er vann i munnen. Så, og hadde vært opp til meg, så hadde jeg spist julemat og ribbe flere ganger i året. Og jeg hadde en opplevelse i sommer hvor kona mi kom over litt ferdig stekt ribbe. Og da tenkte hun på meg, og så kjøpte hun med, så vi hadde til middag når vi kom hjem. Midt på sommeren. Ja, men ryktene sier at du har prøvd litt ribbe på grillen og sånn noen ganger på sommeren. Og ja, det er ikke vondt det heller. Nei, det er ikke. Så kunne jeg fått bestemt, så hadde nok vært ribbe mange ganger i løpet av året utenom juletid. Det er helt klart. Vi skal jo på turné sammen, så det blir jo litt unaturlig å ønske deg veldig god jul nå. Men tusen takk for julepraten, og lykke til med det du gjør i AIF. Tusen. Og da skal vi se da hva Øystein Rikardsen har kommet opp med på Fredrikstad stadion. Det er altså julekokken vår i år. Vær så god. Nå er det fisken som gjelder, Øystein, og det er ørret. I dag er det ørret. Ørret med et nøttelokk. Nøttelokk? Ja, ja. Jeg har litt hasselnøtter som er ristet, men det skal jeg oppvarme etterpå. Da har jeg laget til, så fisken, ørreten, skal ikke ha så veldig lang tid i ovn. Så jeg har til noe i seng her med litt brokkoli, gullrøtter, ikke kuttet i for store biter, nei, litt tomat oppi her, og litt smør. Så tar jeg her fisken, deler opp i passe porsjonsstykker. Den er skinn- og benfri noen ganger. Så legger jeg den pent tilbake oppi her, sånn. Har flotte råvarer da, det ser lekkert ut. Ja, det er nydelig. Ja. Det er det. Så skal jeg på her litt salt. Så skal jeg på litt pepper. Godt med pepper må jeg på, det er godt. Så har jeg her laget til en blanding av det her urta. Spesielt mye persille, litt dill, reven sitron, sitronskall, mye av det oppi. Og så skal jeg ha oppi litt sitronsaft. Ja. Både reven sitron og saft da. Ja. Ja. Og så har vi litt salt og pepper oppi her. Og så har jeg ristet hasselnøtter her da. Oi. Så ble det oppi her. Dette oser jo... Det lukter så godt. Ja, så sunn mat da. Det er sunn mat hele veien her. Ja. Og så legger jeg her på som en liten sånn lokk oppå her på hver fisk. Og så da her. For det er godt med sånn her på der. Det er nydelig. Jeg blir sulten. Ja, nå er det vann i munnen her, altså. Så. Men mens du driver og tilbereder det her, Øystein, kan du ikke fortelle seerne våre her på TV Østfold om den cateringvirksomheten du har her også? Og du har jo da Stadion Event. Ja, Fredrikstad Stadion Event er jo et selvstendig selskap. Det er eid av Verste som eier, eller har området rundt her. Og så drifter vi her på stadion. Både det som har med arrangement rundt fotball. Ja. Så har vi ellers kurs, konferanse, bryllup, selskap, generelt bursdagsselskaper, dåp, konfirmasjoner. Så er det mye catering ut. Ja, for folk har ringet til å bestille mat til selskaper hjemme også. Ja, så får de levert ut, ja.
Så lager vi maten her, bringer ut. Og så drifter vi da, i tillegg så har jeg da to kantiner. En på det som det nye bygget ved siden av her, det Dokka 6. Jaha. Og så noe som heter Verstetorget, som ligger ved gangbroa. Når du kommer over. Der kantiner der også. Ja, når du da kommer over til by, eller til Kråkerud siden, så ser du da det hvite store bygget der. Der har vi kantiner her også. Vi skjønner at vi er i trygge hender for sommerkokken våres. Han, Markus Nagele, majoren i Gamlebyen, han anbefalte deg da. Han er en liten lur. Han sa da, skal du få superkokken, sa han da. Han er en liten lur, ja, Markus. Hva skjer med ørreten nå? Nå skal han inn i ovnen på en 180 grader i en, ja, si 10-12 minutter. Personlig så liker jeg at han er litt sånn, litt kall fisken blir rosa inni. Mange har feil med at de steker for mye og blir tørt. Så rosa fisk i et rosa kjøtt her. Det blir bra. 12 minutter? Ja, cirka 12 minutter. Vi gleder oss. Man kan godt sjekke litt underveis da. Det er jo det som er gøy med å lage mat. Det er som at du prøver det frem. Litt feeling. Du går din egen vei. Ja, feeling, det er det på da. Så, sånn ser den her ut. Da skal den i ovnen da. Vi gleder oss, og nye gjester venter på dere der hjemme. Vær så god. Vi får vann i munnen når vi følger med fra Fredrikstad stadion og TV-kokken vår, Øystein. Og da, kjære seere, da er det nye gjester på gang her. Og velkommen til deg, Kristin Andreasen. Takk. Og likedan til deg, Lene Thorvaldsen. Takk. Og Lene, du er frivillig i Kirkens Bymisjon i Sarpsborg, og du er ansatt der, Kristin. Stemmer. Og jeg ble jo veldig nysgjerrig da jeg leste i Sarpsborg Arbeiderblad om et nytt prosjekt dere har nå i tillegg til alt det andre dere driver med. Men kan ikke du fortelle seerne våre litt om det nye prosjektet? Jo, det gjør jeg gjerne. Det har vi kalt Gi det videre, og det har vi ikke funnet på helt alene. Nei. Det er Kirkens Bymisjon i Drammen som også har det tiltaket. Ja. Og det er gratisprinsippet. Det er at vi gir det videre, og det er klær og sko til barn og unge, 0-18 år. 0-18 år. Så dere som ser på nå, dere kan levere til Kirkens Bymisjon i Sarpsborg. Ja. Ja. Og det som er litt viktig der, for Kirkens Bymisjon har jo kleskonteinere rundt i hele landet, og mange steder i Østfold. Og alt det kommer ikke til oss. Det hadde vi ikke hatt kapasitet og muligheten til å håndtere. Men vi har én konteiner som står ved siden av Gi det videre. Det er ved togstasjonen i Sarpsborg, og der går det er til oss, og der går vi og tar imot og henter og sorterer inn, og der får vi så veldig mye fint. Og det har jo Lena og jeg veldig lyst til å si tusen hjertelig takk til alle dem som legger poser med flotte ting, noen ganger med prislappen på. Nye ting liksom, faktisk, som de ikke skal bruke selv. For det skjer jo. Så flott. Det vet man, sånn er det faktisk også mange som har det. Ja. At den har jeg glemt å bytte, gitt. Den likte ikke datteren eller sønnen min allikevel, men den, ja, ja, der henger den. Og i stedet da for å legge det til andre steder, eller å i verste fall kaste det, så er det noen som vi gledelig kan gi det til. For men er det både klær og sko? Ja. Ja, og støvletter og Så nå er det jo høyt rykk da på forespørsler på vintersko og støvler og varme dresser og ull under og flis og alt det som trengs til barnehager og skoler. For jeg vil jo ikke fortelle noen av hverken seerne eller deg at det er tøffe tider. Nå er det tøffe tider, rent vi vil eller deg. Det er tøffe tider egentlig for alle. Med strømregninger opp og rente opp og maten opp, bensin opp, alt går i bunn og grunn opp. For mer renta, så liksom går allting rundt oss. Ja, utgangspunktet er annerledes nå. Og da blir det nå kanskje enda mer viktig, tenker jeg med mitt lille hode, at vi er stiller opp for hverandre, tar vare på hverandre, er fornøyde med det vi har, vi som er så heldige å ha, og tar vare på de menneskene som ikke har det så godt nå, særlig opp mot jula, og du Lene Thorvaldsen, du er opprinnelig fra Ski, men har bosatt deg i vakre Sarpsborg. Ja.
Og en som fleipet en gang og sa at det kommer du fra ski, er du god til å gå på ski, vet du. Men du har da meldt deg som frivillig i Kirkens Bymisjon, og hva gir det deg som menneske at du får lov å stille opp frivillig, Lene? Det gir meg veldig mye, det å kunne jobbe frivillig. Og bidra for barn og unge. Det er et veldig stort engasjement for meg. Så det å gi noe av min tid til å kunne bidra med det er veldig verdifullt for meg. Akkurat det du sier der, det synes jeg er så fint sagt. For det var en ungdom som sa til meg en gang, og det fineste gaven jeg kan få, det var akkurat det du sa nå, Lene. Ja. Gi meg en time eller to av din tid. Ikke sant? Det er så lite. Og det synes jeg er så fint sagt i forhold til frivillighet, Lene. Gi bort litt av sin egen tid. Ja. Og da er ideen at dere samler inn, Kristin, også at dere da kan gi det videre. Men er det noen åpningstider og sånt på liksom komme til dere og kunne få? Det var det tenkt at vi skulle. Det har vi enda ikke kunnet gjøre. Og det er fordi at det er så stort trykk på bestillinger fra, særlig fra barnevernstjenesten, som har mange, mange familier, fra det vi kaller KORP, Kompetansesenter for rus og psykisk helse, alle de familiene de treffer. Så de sender inn krisesentre, skoler og barnehager, som sender inn bestillinger på sånn, hei, vi har en familie her nå som er tre barn i den og den alderen, har i grunn det de står og går i. Er det muligheter for om... Så den jobben der, med alle de bestillingene helt konkret til disse familiene, det tar mer avgjørelse, mer tid enn det vi i utgangspunktet har satt av til. Og da tenker vi, da gjør vi jo det vi hadde tenkt til, og i hvert fall ikke noe mindre. Så med den åpningstida, da hadde det også blitt ikke anonymt. Det er det nå. Det er på mange måter deilig. Det er litt viktig å ta vare på det nå. Ja, så lenge man kan det, uten, det vil jeg også si, da, uten at det skal bety at det er noe sånn skambelagt å rekke opp hånda nå for tida. For det burde ligge veldig, veldig dårlig an å være den svakeste i samfunnet for å gjøre det nå. For nå er det tøft. Nå er det, det håper jeg, liksom, mange rundt kan slå seg litt til ro med at alle må roe ned på julegaver nå. Det er ikke, vi kan ikke leke millionær. Nei, kan ikke. Nei, for, det er jo ikke sånn det er. Til deg da, Lene, så har jo noen sagt en gang at Norge, det ville stoppe opp det. Hvis ikke det var for sånne mennesker som deg. Altså, Norge ville stoppe opp hvis det ikke hadde vært for frivilligheten. For en gang er at, eller en ting er at det er mange som er ansatt i mange forskjellige systemer i Norge, men er helt avhengig av å samarbeide med frivillige, og jeg tenker det, Lene, at gjør det litt inntrykk på det også, når du kommer litt inn på skjebner med barn og ungdom også. Det gir et veldig sterkt inntrykk. Ja, ja. Det vet du alt om. Gjør det. Så man på en måte må jo jobbe med det hele tiden. Men at jeg kan i hvert fall bidra med å kunne hjelpe. Man vil jo hjelpe alle. Men man kan jo i hvert fall hjelpe noen. Og det er jo det som blir viktig for meg da. Så det å vite at man... Det er mange som er der ute og trenger mye. Som vi er avhengig av å få inn, da, så vi kan gi det videre. Så du har fortalt meg at du er relativt fersk i det her nå, men du har lyst til å fortsette med det. Ja, det vil jeg, absolutt. Dette har gitt noen tanker. Det gir meg veldig mye. Og så er det på en måte den der kreativiteten man også får brukt innenfor det her, og den læringen man også får. Da. Det er jo en mestring også. Er det? Og du ser jo muligheter og... hvordan å kunne utvide det tilbudet her hele tiden. Så flott. Åh, det skulle vi ha gjort, og det må vi gjøre, og da kan flere få. Så det sprudler av ideer. Det er et stort engasjement. Det er det, altså. Vi har ikke tid, står jeg og sier da. Men det handler om ressurser, da, så det er jo det vi ønsker oss. Vi ønsker oss mer ressurser, for det er klart at det er muligheter. Så man kobler på å tenke igjen hele tiden, hva er det vi kan gjøre for at det skal bli bedre og enda bedre. Er det mange av dere frivillige nå i Kirkens Bymisjon i Sarpsborg? Er det mange av dere? Akkurat inn der vi er. På ID videre. Der har vi mellom 4 og 6 faste. Så vi har jo Lene og Kari Røyne, som er sjefene, som er hovedhjelpa der.
som jeg setter jo umåtelig pris på. Mm. Og så har vi også flere som vi kan, som har hjulpet det helt fra starten med maling og, ja. Mm. Hvor mange ansatte er dere i Kirkens Bymisjon i Sarpsborg med alle de forskjellige prosjektene dere sa, Kristin? Ja, vi er 7 ansatte i dag, og det er jo nesten like mange prosjekter, eller vi er jo kanskje 5 tiltak der nå. Mm. Jeg kan jo telle etter hvert, som jeg begynner å ramse dem opp. Ja. Det har, vi har jo iJobb, som er veldig, som er kjent for mange. Det er jo da voksne mennesker som står et stykke unna ordinært arbeidsliv, som strever med enten rus og eller psykisk helse, som trenger et sted å komme, for det er også et sånt kjempeflott sted, og det er innmari kompetente folk, da. Det er fagfolk. Et møtested. Det er møtested, men det er arbeidsplass også. Ja. Så de er jo ute og arbeider. Ja, ja, de får bestillinger fra kommunen, fra næringslivet, fra privatpersoner. Mm. Mye måking og gressklipping, sånn sesongbasert. Mm. Og de får lønn, og det trekker skatt av hver dag. Så det er, et av tiltakene. Mm. Som er kjempefint. Fortell seg gjerne våre litt om de andre tiltakene dere holder på med egentlig hele året i Kirkens Bymisjon. Mm. Vi holder jo på ved siden av dette i jobb, så holder vi også på med flere tiltak for barn og ungdom, som er liksom vårt satsningsområde i disse årene her fra Kirkens Bymisjons sted. Mm. Vi har skattkammeret i mange byer i Norge, men også i Sarpsborg og andre byer i Østfold. Er det det som ligger ved Sarpsborg stadion? Ja, det gjør det. Og hvilke muligheter har folk i skattkammeret? Du, der er det åpningstider, 3-4 dager i uka, hvor man kan komme og låne tipp-topp utstyr. Og det er skøytedager på skolen, eller skal på skitur, og det er akebrett, det er tursko, det er jo alt etter sesong da, så nå er vi jo over i vintersesongen. Mm. Og det er, og det som er så fint der da, det er at det er alt mulig folk. Mm. Jeg har fått lov til å hjelpe til der noen ganger når det har vært stort trøkk, og der er det alt fra politi med sønnen som kommer, og det er ordføreren kommer, og det er hvem som helst som kommer, så det er ikke noe... Og det er kanskje tanken om at det skal være for alle. Og det er miljøbevisst å kjøpe nye ski til en tass som du ikke vet liker engang. Det er jo så, det er jo så dumt. Og så kommer folk gledelig og gir bort utstyret sitt, som fort blir for smått. Ja. Så det også er hyggelig da. Så det er en sånn giverglede, og at de kommer og bruker. Noen som har store lager i garasjer og på loft, det tror jeg ikke bruk for det lageret. Gjett om det er, da. Og så da, det å få fortalt om det her også, da, at det er et flott sted å, å benytte seg av. Hvor nå seerne hører på, så er det et skattkammer i byen. Mm. Kan jeg godt... Det er fint navn, da. Ja, er det ikke? Skattekammer. Ja. Det er jo liksom noe som sitter i barndommen min, i hvert fall. Skattekammer. Mm. Andre tiltak dere har i sving også? Ja, vi har familiehjelpen. Og det er også et lavterskeltilbud i samarbeid med Sarpsborg kommune. Så der bidrar vi med veldig mye. Har vært å hjelpe småbarnsforeldre til å komme seg fram i liksom, systemet, til å få ordentlig mulighet til å få leilighet. Det kan være som... kronglete systemer noen ganger. Om det er. Det er altså så vanskelig for meg, og da mener jeg ikke fordi jeg er så smart, men fordi jeg er så norsk, å forstå... Hva de er ute etter av vedlegg, og det er tunge tak, så det er ikke det minste rart. Mm. Så det, sånt synes jeg er veldig gøy da, å kunne rapportere om til kommunen, at dere tror det er lettere, men det er det ikke. Er ikke det. Dere tror dere har løst alt, men det har dere ikke. Men vi gjør så godt vi kan, så dette er kjempeviktig. Mm. Og det er jo et av sånn, Kirkens Bymisjons kanskje viktigste oppdrag. Som går over hele landet, egentlig, det prosjektet der, hjelpe til. Ja, det er det jo. Stiftet familier. Ja. Og, For vi ønsker... Vi ønsker da at alle, helt uavhengig av funksjonsnivå, eller legning, eller kjønn, eller etnisitet, eller religion, eller helt det, altså det er helt uavhengig av det, så ønsker vi at alle skal erfare respekt, og erfare omsorg og rettferdighet. Mm. For hvis jeg erfarer det, og hvis vi liksom får hver en til å erfare det, så er... Så hvordan gjør vi det? Mm. Det må vi tenke ut av. Mm. For det er en sånn viktig del, at vi trenger hverandre. Jeg trenger Lene, Lene trenger meg, vi trenger dem som bestiller hos oss, vi trenger kommunen, vi trenger den private som leverer i skjul flotte ting.
Og respekt er et fantastisk fint ord. Ja. Fordi at respekt, det kan gå liksom på å dele noe identitet også. Mm. Jeg skrev en bok for mange, mange år siden, Gjensidig respekt. At vi mennesker kan få lov til å respektere hverandre. Og noe vakrere enn det er det nesten ikke mulig å oppnå. Jeg har jo veldig mye kontakt jeg også med våre nye landsmenn, og da hvis du opplever den der gjensidigheten der i forhold til respekt, både i forhold til religioner, i forhold til kulturer, da kommer vi et godt stykke på vei, altså. Enda mer spennende prosjekter, da. Ja. Jeg tenkte å fortelle litt om familiehjelpen også. At man er hjemme sammen med foreldre, med barna, og hjelper dem med lekser. Familiehjelpen, Lene, ja. Ja. Ja, så spennende. Det at man også hjelper til med... Gjør også det, ja. Så familiehjelpen er ganske bredt. Ja. Det er jo godt, Kan hjelpe dem med lekser også, ja. Ja, også så hvis et barn skal på treninga, for eksempel, på turen, da, så kan du jo kjøre det barnet, og så sitte der og vente på at du har ferdig på trening, så kjører hun hjem igjen. Ja. Det visste ikke jeg heller, så når du sa det, det rørte meg. Ja. Så jeg håper at jeg også videre vil kanskje komme inn der og kunne komme hjem til å hjelpe også de familiene hjemme. Du får sikkert lov. Ja. Når du rekker opp hånden men og sier her alene. Men at det finnes, det ble jeg veldig rørt av, for det visste jeg ikke i det hele tatt. Så det er så veldig mye mer, da. Ikke sant? Og da er du jo så inne på ikke bare mangel på mat og... mat og klær, men mangel på nettverk. Altså, veldig mange mennesker som faktisk er alene. Må du lukke øra alene, så begynner du å gråte. Som er faktisk alene, som har ikke noen å spørre. Og vi har jo nettopp, eller ikke nettopp, men tidligere i år hatt Verdensdagen for psykisk helse. Hvor temaet var løft blikket. Altså småprat i hverdagen er så mye viktigere, er så mye mer verdifull enn det vi kanskje kan tenke. Det er også... stoppe opp litt og ha litt tid til hverandre. Noen har sagt at ensomheten er den største folkesykdommen i Norge nå. Ja. Det er en tankevekker, og det du sier der med å løfte blikket, se hverandre, altså det er nok noen ganger med et lite hils, et lite vink, jeg ser deg, dere ser meg. Mm. Det er nok viktigere enn det vi tror. Ja. Er nok det. Mm. Når du møter noen, så hvis du er ute og går tur, det er bare å si hei. Ja. Og så kan den personen på en måte tenke ut på at sånn, det var veldig koselig at hun sa hei. Og så kan den ta med seg det videre. Er det? Det synes, som noen har sett meg i dag. Ja, det er viktig. Så det er veldig viktig. Det. Så det er respekt og holdninger, det går jo egentlig veldig i hverandre på en måte. Ja. Dere gjør jo en fantastisk jobb, både som ansatte og frivillig. Så hvis noen av dere seerne da vil gi noe til den nå som står ved Sarpsborg stasjon. Det er jo et kjent sted. Ja. Der står den. Så da er det bare å være med på det nye prosjektet. Og takk for julepraten da. Og lykke til. Tusen både takk. Som frivillig og ansatt i Kirkens Bymisjon. Du kommer til å få oppleve mye fint fremover, tenker jeg, Lene. Ja, og så er jeg helt sikker på at dere to tror på julenissen. For nå skal nemlig nissebarna mine, som jeg er på turné med nå om dagen, de skal synge «På låven sitter nissen med sin julegrøt». Takk for praten. Tusen takk for oss. Og så kan dere der hjemme kose dere med det flotte nissebarnet her nå, som sammen med julenissen synger «På låven sitter nissen med sin julegrøt». Vær så god. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøten vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle de små råtter og de skåtter og de skåtter. De vil så gjerne ha litt julegåtter og de danser rundt i ring. Men nussefar han tror med sin store skje. Nei, bare se og kom av sted. For julegrøten minne vil jeg ha i fred, og ingen vil jeg dele med. Men rottene de hopper og de danser, og de svinser og de svanser. Og de klorer røtten grøten når de stanser, og de står om nissen tett i ring. We'll be right back.
Men nissefar han en liten hissig propp, og med sin kropp han gjør et hopp. Jeg henter katta hvis du ikke holder opp. Når katta kommer skal det nok bli stopp. Da løper alle rottene så bange, ja så bange, ja så bange. Og de svinser og de svanser noen gang, og på en, to, tre så er de vekk, vekk, vekk. På låven sitter nissen med sin julegrøt, det er ingen tvil om det, og tusen takk til nissebarna. Og da har jeg fått storfint besøk i God jul Østfold med Karl Robert og gjester, og velkommen til deg, ordfører i Fredrikstad, Siri Martinsen. Tusen takk for det. Og vi skal også til Moss, og velkommen til deg, ordfører i Moss, Hanne Trollerud. Tusen hjertelig takk. Så koselig å ha dere i tospann da. Ja. Og nå skal vi begynne med deg, Hanne. Nå skal du få lov til å fortelle seerne hvorfor det er så fint å bo i Moss. Det er, først og fremst er det jo mossingene da. Ja. Og så har vi jo en veldig fin beliggenhet, fin natur, elsker strendene våre. Og så er det en myte at det bare kan brukes på sommeren. Vi bruker det mye gjennom vinteren, vi. Det er ikke så veldig lenge til vi skal ha nyttårsbad på sjøbadet. Se der, ja. Ja, og da er det mange hundre, jeg tror vi har vært oppe i 700-800 mossinger. Så mange, ja. Ja. Som samles på sjøbadet, og så tar vi nyttårsbadet der. Ja. Så vi er rene og pene til vi skal innvide nye året. Men er det på nyttårsaften dere gjør, eller første nyttårsdag? Nei, det er på nyttårsaften på formiddag eller ettermiddagen. Ja. Så bader vi sammen på sjøbadet. Og mosselukta, den er helt borte. Den er borte. Jeg tar toget ofte fra Oslo til hjembyen min, Sarpsborg. Og før i tida når toget da stoppet i Moss, så kunne de kjenne lukta inn på toget, er helt borte. Den er borte. Du kan få den på boks. Kan få den på boks nå? Ja. Selges den som souvenir, eller? Ja, jeg vet ikke om det er flere bokser igjen. Nei. Men det var en liten sånn gimmick man gjorde da, og så vet jeg ikke hvor stor etterspørselen er heller da, egentlig. Ja. Og fortell seerne våre, Siri, hvorfor de bør ta seg en tur til Fredrikstad hele året. Ja, hele året. Jeg tror vel kanskje det at de fleste sånn utenbys fra, når de tenker på Fredrikstad, så tenker man veldig sol, sommer og brygga og teller rundt omkring på Ålandet liksom. Men, og jeg tror nok kanskje den beliggenheten vår også er grunnlaget for at vi er veldig attraktive da. Vi har jo en veldig stor befolkningsvekst. Men både å sitte på et lunka svarbær på sommeren, samtidig som vi har god tilgang til naturen. Og så er vi veldig, synes vi har en veldig god beliggenhet. Altså, det er kort vei til Oslo, kort vei til Europa. Vi liker å kalle oss det her i Østfold, altså veien til Europa og porten til Norge. Det er kort vei. Kort vei til Moss, så er det. Jeg har en datter, Hanne, som bor i Sandefjord, så jeg tar ofte cruiseskipet Hortenferja. Og det er jo voldsomme byggeprosjekter om dagen, og kan du ikke fortelle litt til seerne våre om det som skjer rundt jernbanen der og alt i Moss? Ja, jernbanen går sin gang, heldigvis. Selv om det nok kommer til å ta litt lengre tid enn det man hadde planlagt. Ja. Men den går sin gang, og så planlegges det jo for boligutbygging da i umiddelbar nærhet til den nye stasjonen, som er omtrent i området. Boligbygging der, ja. Ja da, bolig og kontor og næring. Men det vil nok drøye noen år. Men det er store byggeprosjekter rundt om i hele kommunen. Det som kanskje syns best nå, det er jo det som skjer på verket. Ja. Det er hvor gamle Pettersson og lukta var tidligere. Ja. Nå åpner vi til våren en ny offentlig park som omtales som Rabben. Rabben? Ja, det var der Pettersson lagret alt av tømmer og sånn før. Den har blitt gjort om nå til en offentlig park i samarbeid med Høg, som blir da liggende rett utenfor det nye hotellet som skal åpnes i juni. Og den parken har jeg fått lov til å sniktitte på. Den blir bare helt fantastisk med en egen sandstrand og muligheter for masse aktiviteter. Det som imponerer meg, Siri, det er at du som ordfører i Fredrikstad, det er jo masse å forholde deg til. Det er, altså, jeg abonnerer på Fredrikstad Blad, og
demokraten, og jeg tenker det noen prosjekter hele tiden som du som ordfører, og sånn det sikkert i Moss også, hvor du liksom skal mene noe om, hvor journalistene sitter på ryggen hele tiden, hva mener ordføreren, hva tenker ordføreren, og det. Men du blir kanskje etter hvert vant til det. Altså, når jeg ble ordfører, så tror jeg kanskje det var det jeg gruet meg mest til, det der med å være synlig, da. Ja. Men, så det har vært en treningssak for meg, og det trener jeg fortsatt litt på. Ja. Men det med å være på veldig mange prosjekter, det er også en fantastisk mulighet til å bli kjent med masse folk, og ikke minst masse dyktige folk, så jeg ser jo på det som et privilegie, da. Så jeg lærer ting hele tiden, hver dag. Og det som Hanne snakket om litt her, det er jo liksom en ting som er veldig likt byene våre, og historien vår, ikke minst, ved at industri i byen, og både Fredrikstad og Moss er jo under transformasjon. Nå har vi kanskje jobbet litt lenger med det enn Moss har, men sånn som Fredrikstad verst også, som var liksom selve hjertet i byen vår, som var arbeidsplassen til veldig mange mennesker, som gikk i tradisjonen, ikke sant, som vi nå gjør om til et helt nytt område, med også næring og handel og masse boliger. Så der står vi ganske likt, vi begynner med hvordan vi liksom tenker det da. Og der er det jo en oppgave for oss som ordførere da, å være gode samfunnsplanleggere. For det er jo det vi skal gjøre, å spille godt på lag med utviklere og dem som ønsker å utvikle byen vår. Og ja, det kan være krevende, men også veldig spennende. Ja, for det er jo liksom, det er idretten, det er kultur, det er næringslivet, det er skoler, det er liksom, det er mange ting i Moss å ha noe forholde seg til, nesten daglig for deg som ordfører. Det er jo utfordrende, men samtidig så er det jo det som gjør det så utrolig interessant da. Og så er det, tror jeg, det er litt sånn viktig når man har den rollen som vi har, og ikke, for ja, det er kjempeviktig det å holde kontakt med næringsliv og andre interessenter i kommunen vår, og lag og foreninger, men det er også veldig viktig å ikke liksom glemme den vanlige innbyggeren. Ja. Det er sånn å ta med seg det, for det er som Siri sier, at en del av den planleggingen vi gjør nå, det er jo, jo, vi kommer jo til å få oppleve det, men det er jo også neste generasjon, som på en måte, det er jo litt det arvestykket, arvesølvet vårt da. Og da er det veldig, det er et veldig stort ansvar, og så er det veldig viktig å huske på at vi må sørge for at de stemmene, den yngre generasjonen, for de er ikke så synlige, vet du, at de også blir hørt. Det er i hvert fall min erfaring fra noen år som ordfører nå, at det er, for det er veldig mange meninger, vet du, for i Moss har vi hatt masse utfordringer, og har fortsatt med ulike samferdselsprosjekter, og mangel på prosjekter, ikke sant? Men det er veldig viktig å huske på å ta med seg de yngre innbyggerne. Vi skal jo inn i en valgkamp snart, og det er jo valg om et år. Og har valgkampen, Siri, begynt så smått allerede for Arbeiderpartiet som du representerer? Ja, altså vi er full gang nå med programmet vårt og utarbeide det. Og det er jo hos oss i Arbeiderpartiet da, veldig lange, gode, vil jeg si, prosesser. Hvor vi jobber mye internt, men også hvor vi jobber veldig mye eksternt. Og har kontakt med veldig mange mennesker, både innen frivilligheter og næring og bredt ut for å lytte til hva vi skal gå til valg på for om, altså de fire neste årene. Da. Og til det så vil jeg jo si at vi står jo i en tid nå som ligger bak oss en tid og står i en tid som er ganske krevende. Og det blir litt ekstra krevende når du velger, altså går og jobber med program da. For å klare å se liksom inn i den glasskula. Samtidig så lager vi jo ikke politikk for kriser. Altså, vi lager jo politikk for at vi ønsker å utvikle en fremtid. Så det er jo, vil jeg jo si, kanskje litt ekstra krevende øvelse i år. Og så, enten vi vil eller ei, som Siri sier, Hanne, så står vi jo en krevende tid nå. Med renta opp, og maten opp, og bensina opp, og strømmen opp, ikke minst. Og da tenker jeg, når det går mot juletider og sånn, så kommer vi vel i en situasjon hvor det er viktig å ta litt ekstra godt vare på hverandre. Og da har vi jo en del, i tillegg til kommunen, så har vi jo en del frivillige organisasjoner som vi har hatt besøk av
i disse programmene våre her som jo opplever at det blir mer og mer trøkk nå i den situasjonen vi er nå. Ja, ja det er ikke noe å lure på. Det har vi hørt og fått erfaring på gjennom hele høsten. Ja. Og så er det jo sånn at jula, det vet vi jo, at ja. den kan være ekstra tung for kan ganske det? Mange mennesker. Ja. Og da, jeg pleier alltid å si det når vi tenner julegrana utenfor kirken, at det er en oppgave for oss som har det nettverket rundt oss som vi ønsker å ha, som ikke lider noe nød. Mm. Så er det nesten nærmest en forpliktelse av oss til å passe på de medmenneskene rundt oss. Og ofte så er det ikke all verden som skal til heller. Det kan bare være å hilse på hverandre. Mm. Det å slå av en prat, det tror jeg er... Det blir sånn ekstra viktig ja. Nå oppunder, eller i jula, men også i den tida vi lever i nå. Det er mange som sliter, og flere enn det, flere enn tidligere. Mm. Og noen sier jo at ensomheten er den største folkesykdommen vi har i Norge. Mm. Og det er jo en påminnelse til oss alle sammen, det å ta vare på hverandre. Det er som du sier, Anne, det kan være nok med å ta en telefon, et koselig kort, et lite klapp på skuldra, altså helt tatt det å se hverandre. Og jeg må innrømme det, Siri, når jeg leste et intervju med deg i Fredrikstad Blad, hvor du sa at prioriteten for deg, og du var veldig opptatt av de der trengende barnefamiliene, at liksom, altså avstand blir på en måte større og større, det var det som var øverst på lista di som ordfører i Fredrikstad. Det gjorde meg faktisk litt rørt, fordi at det er jo en del som sliter. Og det at når ordføreren går ut og er så tydelig som du er på det, at det er mange andre ting du som ordfører skal forholde deg til, men det var øverst. Ja. Ja, og det ligger jo veldig hardt i meg, vil jeg si. Og jeg tenker at det å være politiker da, og ordfører, altså, så er det jo ikke å legge under en stol at noen ganger gjør det vondt. Mm. Og sanne historier som du møter noen ganger gjør jo det. Mm. Og det tenker jeg at... jeg håper at vi lærte noe av pandemien. Ja. Med det med ensomhet i hvert fall. Mm. Og at vi kanskje da lærte oss å stoppe litt opp. Mm. Se oss litt rundt. Mm. Og se om det er noen vi burde sett. Mm. Og så vil jeg også understreke det at frivilligheten er jo helt uvurderlig på de områdene her. Mm. Altså, og så tenker jeg at kanskje vi mennesker skal bli litt modigere noen ganger. Ja. Og ta det ene steget fram, og si noe, gi et smil. Liksom prøve å se litt rundt oss da, og være litt romsligere og rausere. Se hverandre litt mer, ja. For det kan være den der... små tinga. Det bør ikke være de voldsomme tinga, men at det offentlige og da samarbeider med det frivillige, så blir det jo det... Ja, vær så god, Hanne. Nei, ja, altså det tror jeg, altså det er vi helt avhengig av. Hele Kommune-Norge. Hele landet vårt er avhengig av det at vi har et godt samarbeid med frivilligheten. Vi ble jo årets frivillighetskommune i fjor. Ja. Og det skyldes jo at man også altså, man ser verdien av det, og så har man, og det blir kanskje litt kjedelig da, men da har man systematisert det samarbeidet. For det er det jeg mener, kommunen og offentlig. Så frivilligheten i system? Ja, rett og slett, og tilrettelegger for frivilligheten, for det heter frivilligheten, og det må det fortsatt være. Og så er det som du sier, det er noen ganger, det er de bittesmå tinga som kan være avgjørende for mennesker. Så det er liksom ikke, det er ikke snakk om at man skal legge om en livsstil man har for å kunne være et kanskje et mer støttende medmenneske da. Men bare stopp opp litt grann, som Siri sa. Vi snakket jo mye om det i pandemien, at det har vært tøft, men det er også en del ting vi skal ta med oss ut av pandemien. Ja, noe vi skal lære av. Noe vi skal lære av. Og så er det vel kanskje nå at vi må ikke glemme det da. Mm. Det er fort gjort å glemme det, for vi raser jo videre. Mm. Gjør det. Det er jo to Arbeiderparti-kvinner her da, som representerer Arbeiderpartiet på en veldig god måte i hver sin kommune. Og
det store spørsmålet som seerne lurer på nå, hva med gjenvalg neste høst da på deg, Hanne? Ja, jeg har jo i hvert fall sagt ja da. Ja. Og så er det jo en valgkamp som venter oss, og så er det jo velgerne til syvende og sist som avgjør. Ja. Det er jo liksom på en måte litt sånn der karakterboka vår sted da, hvor vi skal... Så jeg er klar. Men jeg du har lyst til å knekke til 4 nye år fra høsten 2023. Absolutt. Så bra. Og jeg tror at det er... altså det er DNA til Arbeiderpartiet da, det som sitter i ryggmargen med velferdsstaten, fellesskapet. Er det en tid hvor dette er ekstremt viktig, så er det jo nå. Ja. Så jeg er veldig sugen på 4 år til. Så flott. Og Siri, du har jo bare begynt nå som ordfører i Fredrikstad, så du er vel helt sikkert klar. Ja, jeg stiller en periode nå, ja. Og har masse motivasjon og energi. Så flott. Til å ta en periode, så jeg er veldig klar. Og det er jo veldig sammensatt som vi sammen. Nå skal vi snart sette over til Fredrikstad stadion, Siri, på hjemmebanen din her. Ja. Og der har vi TV-kokken vår, han Øystein Rikardsen. Og da må jeg spørre deg jo da, Hanne, hvordan forhold du har til julemat? Hvordan det ser ut hjemme hos familien din på julaften? Det er annethvert år, så er det mølje til lunsj. Jaha. Den må jeg bare ærlig innrømme. Fortell seerne om mølje, da. Ja, det er jo, det kommer vel opprinnelig fra ulike gårder, tror jeg. Det er vel litt, og da var det jo alt det man lagde til jul, da, pålegg og middager og alt man stekte opp. Og så samlet man kraft da, og så krydrer man opp det, og så lager man... Jeg har en mølje av det, altså en suppe liksom. Var det på formiddagen på julaften? Det er på formiddagen, og så har du møljebrød oppi. Ja. På kvelden da? På kvelden så er det ribbe. Ja. Men jeg har vokst opp med ribbe, vi har aldri hatt brun saus da. Nei, det er, og gjerne salt ribbe. Ja. Så, salt ribbe, den har vært saltende i mange uker før kjølgen. Går det mye julebrygg da, eller? Det sinner ribba når han er så salt. Det er en selvfølge. Ja. Både det store glasset og lille glasset. Ja. Ja. Men mye god mat, det er, altså, det er jo det som har blitt men viktig. Men det er juletradisjonene i mat. Og så står det til Torsnes med julematen, ja, i Tasse, vet du. Fra bygda, så er det... Der er det ribbe og stek og medisterkaker og medisterpølser og sosiser og brun saus. Ja, vi har måttet få, vi har brun saus nå. Jeg har fått inn brun sausen. Ja, for mannen min må ha det. Så er det brun saus. Ja, nemlig. Ja. Og hjemmelag sylte, det må ikke vi gjøre. Hjemmelag sylte med sterk sennep. Ja, og rødbeter og lefse. Ja, nå fikk jeg vann i munnen. Tusen takk for at dere vil være julegjester hos oss i God Jul Østfold med Karl Robert og gjester. Tusen takk. Lykke til med de viktige jobbene dere skal gjøre i Fredrikstad. Og Moss, og god jul til dere og familiene deres. Tusen takk. Da skal vi sette over til Øystein Rikardsen på Fredrikstad stadion, og se hvordan det går med matopplegget hans. Vær så god. Og nå skal det bli dessert til ørreten. Nå skal vi dessert til ørreten. Da skal jeg bare lage til en veldig enkel eplekake. Eplekake er jo også kjempegodt nå på høsten, eller mot vinter da, med epler og sånt da. Da har jeg laget til en smete her av 125 gram smør, 125 gram sukker, røres hvitt, oppi et par egg oppi, 125 gram hvetemel, par spiseskje med melk. Har jeg nevnt mel da? Ja, du var ikke innom melet, men du har litt mel oppi da. Så gir vi her oppi litt rosiner. Ja. Så gir vi oppi litt sitronsest der også. I eplekaka, for å få litt frisk. Jeg ser jo at du bruker mye av reven sitron, og noen har fortalt meg at det er sunt for kroppen vår. Kjempesunt. Å få i oss litt sitron. Ja. Sitron og olivenolje, det bruker jeg veldig mye. Ja. Det er den beste håndkremmen. Hold på med yrke her i 30 år. Smør inn med olivenolje. Et bra tips.
glins som... Ja, under pandemien så var det så sår på nevene, så det var helt skrukket. Ja, det er oliven og litt å smøre, ja. Ja. Så flott. Her kommer snadder ut, vet du. Så her legger du den oppå papir, sånn, ja. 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 Klart nå griser litt her, men ja, ja. Jeg må gjøre det også. Ja, for det veldig mange forskjellige varianter av eplekake. Er ikke det? Veldig mange varianter. Ja. Få bort sånt. Her, ja. Og så tar jeg litt epler. Her har jeg hakket opp litt epler som jeg bare fordeler opp på. Så tar jeg da noen epler, her er norske epler her da. Ja. Og den kutter bare opp i litt sånn der halve skive her da. Vi skal vel si at de norske eplene er best vel, Øystein? Norske eplene er best. Er det? Ja. Ja. Det er noe med høsten det også, tenker jeg, å sette tenna i noen deilige... Friske, gode, saftige norske epler, det er godt. Men vi er så sløe, vi går heller i butikken og kjøper importepler. Ja, det er synd. Ja. Her er det så mye godt. Mm. Så legger vi bare litt sånn... Epleslangen er det en husker mest fra barndommen, da. For å gå på epleslang. Det var... mora vi hadde oppe i Tromsø, da. Hun klarte å dyrke frem et epletre der oppe, da. Jaha. Og det skjer jo veldig sjeldent at du får... med at du har... ja, kalde vintre og alt det. Ja, ja. Så tar vi her sukker. Det er så godt med sukker på. Mm. Oi, oi, oi. Godt, litt søtt. Ja. Og så tar vi da litt kanel på toppen her. Mm. Hvor lang steketid har du på eplekaka? Det er jo cirka 25-30 minutter. Ja. Må sjekke det med en liten pinne. Ja, ja. Da ser det ut som sånn det her. Oh. Da skal vi her inn i ovn. Vi gleder oss. Men du, spennende. Si meg en ting. Du kommer altså fra Tromsø og sånn. Hvordan er det med fotballen da? Ble du automatisk tilhenger av Fredrikstad fotballklubb da du kom hit ned? Eller hvordan ble det? Eller? Skal jeg være ærlig, så var jeg tilhenger før. Var det. Ja. Men nå elsker jeg Fredrikstad. Ja. Det som er veldig spesielt med å jobbe her, det er at du ser så mye følelser til folk når det går bra. Så folk er jo helt i humør. Er det? Det er fotballby, vet du. Fotballby. Når det er tap, folk gråter. Folk er helt ifra seg. De gir opp. Men venter til neste kamp. Da står de her like og synger. Ja. Men om to år nå da, så skal jo Tromsø og Fredrikstad fotballklubb i samme elite, skal de ikke det da? Ja, du skal vel oppover. Ja. Kan vel det. Nye spennende gjester venter på oss. Kos dere. Takk til kjøkkensjefen vår i God Jul Østfold, Meka Robert og gjester. Det er så en programleder her for Vann i munnen. Altså. Han holder til på... restauranten og eventområdet da på Fredrikstad stadion. Og da er det nye spennende gjester på plass i gjestestolene her. Og velkommen til deg, Heidi Sivertsen Oksmo. Tusen takk. Og til deg, Espen Torgersen. Takk, og Karl-Robert. Og dere kommer fra Marran i NRK Østfold. Og dere vekker meg hver eneste dag, og da tenkte jeg så hyggelig å få dere som julegjester. Kan vi begynne med, Espen, når dere står opp om morgenen da? Vi kan begynne med at jeg straks må gå og legge meg, egentlig. Ja, kanskje det å stå opp, det begynner å legge seg? Ja, da, ja nei, det er ikke så tidlig. Rundt fire, kvart over fire, da må jeg kjøre hjemmefra. Kjører jeg fra Våler, så det tar en tre kvarters tid å kjøre da. Ja, og da holder du fartsgrensa? Når jeg klarer å kjøre kvart over fire, så holder jeg fartsgrensa, det kan jeg bekrefte, ja. Mm. For sendingen dere begynner om morgenen. Åh, vi begynner klokka seks, vi. Ja. Sendingen begynner seks, ja. Og holder dere... holder dere gående frem til ni timer begynner klokka ni, så det er liksom tre timer med direkte sendt full guffe, og jeg... sa til Espen før sending i dag at jeg elsker jo direkte sendt programmer. Enten det er på TV eller det er på radio. Det er en nerve
i den direkte sendingen. Og dere finner jo på mye av blir gøyere da, dere gjør jo det. Ja, absolutt. Vi er jo uten manus. Ja. Det er mye improvisasjon. Ja. Da kan jo mye skje. Så vi har jo en del konkurranser og veldig mye kontakt med lytterne. Det er jo lytterne som er med å lage morgenen, så hvis ikke vi får noe bidrag fra dem der ute, så blir det jo litt stille og rolig, men de er jo med. Det er litt morsomt å høre når folk er på jobb, de melder om været, de melder om trafikkforholdene, og så tar de jo noen inn på lufta, Espen, og snakke med dem på direkten. Ja, og det som er så fint er at vi har en fast gjeng som vi trenger ikke å gjøre noen ting når vi er på jobb. For du har jo Paul Tuban, som han kjører jo alle Østfoldveiene rundt. Og Paul Tuban tar en liten titt på trafikken og forteller oss hvordan det fører. Dag sitter på toget, og da har vi dekket liksom det meste. Ja. Så hender det vi får noen drypp fra Indre Østfold, og vi hadde en gjeng som kalte seg for Mysendiligensen, som da kjørte fra Mysen og til Fredrikstad. Så da fikk vi vært på alle veiene. Ja. Når seerne ser dette programmet her nå, så har dere i NRK Østfold flyttet fra ærverdige studioene deres i Gamlebyen og til verste. Hvordan er det, Heidi? Nei, jeg har jo sagt før hvordan den følelsen er, fordi at for dem som går i Gamlebyen og har vært der i Fredrikstad, i den festningsbyen, det er jo som å gå rundt og bo i et museum. Er det? Så det er jo for å flytte da i sånne omgivelser da, til en toppleilighet i byen, hvor alt er moderne og fresht og nytt. Mm. Og det er jo deilig å ha det ryddet og pent rundt seg. Vi er vant til å rote. Ja, ja. Vi roter jo ikke så mye nå. Vi tør jo ikke det. Enda hvertfall, vi må se hvor lenge det varer, men når alt er nytt og fint, så skjerper man seg jo litt da, for det har vært ganske. Hvis du skal fortelle seerne våre nøyaktig hvor dere har flyttet nå, det er... Ja, vi er på Verste, som det heter, på Kråkerøysida i Fredrikstad sentrum, for det har jo blitt et sentrum der nå, så vi sitter jo og ser utover elva da, som renner gjennom byen, og vi har ikke vært vant til å ha vinduer i studio engang, så når vi skal si til lytterne hvordan været er, så må en av oss fly ut og finne et vindu, for vi ser jo ingenting der vi sitter. Jeg kaller det bastua, jeg. Det er jo bare et kott. Bare vent til juli måned og 30 varmegrader ute. Ja, gleder oss til det, altså. Ja. Nei, da bor jo Espen i båt, vet du, for at han... Da kommer Espen i båt! Ja, da gidder ikke han å kjøre fra Våler. Da står han i båten på Gressvik. Ja, det er fra april til oktober, da flytter jeg bare ut i båten, ja. Ja, se der, ja. Men den syklinga di og Espen, er jeg veldig nysgjerrig på. Jeg hører en del om syklinga di i morgen på NRK Østfold. Sykler du mye, eller? Nei, det har jo bare skjedd én gang. Det er én av våre, ja. Det er bare én gang. Ja, og grunnen til at jeg syklet, det var at jeg hadde egentlig ikke så lyst til å jobbe den dagen. Nei. Så jeg fant ut at hvis jeg sender direkte fra sykkelen min, så rekker jeg kanskje å sykle til Fredrikstad. Og hvis jeg kommer til Fredrikstad, da er det såpass kort tid gjennom arbeidsdagen at jeg må sykle hjem igjen. Ja, for å holde deg innenfor arbeidstida. Ja. Og det funket etter planen. Det. Og så skulle lytterne gjette da, hvor langt Espen ville komme på vanlig sykkel fra Våler retning Fredrikstad. Den som gjettet nærmest der han stoppet med sendingen over, vant vel, hva vant med den? Kopp, eller var det? Jeg husker ikke. Ja, nei, det var vel en løkastopp. Men jeg hørte jo at han hadde noen matstasjoner underveis da. Han var inne og noen bensinstasjoner og fikk i seg litt drikke og litt føde. Måtte jo det. Ja, og så kom jo sjefen min kom og kjørende, for hun visste jo ikke om at jeg skulle sykle. Ble du ferska? Ja, det var ingen som visste. Ingen som visste at jeg skulle sykle, ikke dere heller, tror jeg. Nei. Nei, det er litt løy, jo. Ja, sjefen hadde jo hørt det her på radioen, så da kom jo hun kjørende med både litt potetgull, sjokolade og brus, for det er jo livretten min. Det var jo en overraskelse, hele greia. Ja, for jeg var jo så heldig at jeg vokste opp i Gamlebyen, jeg. Jeg var født på gamle St. Josef sykehus, og hadde mine første 8 leveår i Gamlebyen. Og vi bodde på en bondegård like utenfor Gamlebyen der, og det var soldater i Gamlebyen. Det var stort for oss gutta, men NRK Østfold, jeg husker jo til og med da fra gamle Øra-senderen, ikke sant? Før landet ned da i Gamlebyen. Det er før en, vår tid. Ja, men det er jo en, jeg er jo en voksen mann, vet du, men det er jo en institusjon. Absolutt. Som du var inne på, Heidi. Det blir litt rart, men det er klart, tida går fremover, det er nye lokaler, sånn er det jo. Ja, det har jo vært oppe et par ganger i årets løp, hvorvidt vi skulle flytte eller ikke. Ja. Og det har landet på at vi skulle fortsette å være i Gamlebyen, men akkurat som nå har teknologien tatt oss igjen, og det er ikke...
praktisk lenger da, å ha Nei. Det sånn som vi har det. Men er det noen planer for det bygget dere har holdt i? Ja, er det noen planer i det bygget? Nei, jeg tror ikke det enda. Nei. Ikke avgjort enda. Nei, alt jeg vet at vi kan benytte oss av parkeringsplassene ut året. Det har jeg lært meg i dag, så vi har ikke parkering på verste. Oi! Nei, så da blir det å kjøre på åler. Det er motorsykling da. Til Gamlebyen, og så er det ferie til jobben. Og det er det, ja, for dere får beholde parkeringsplassene deres i Gamlebyen ut året. Ut året. Deilig, vet du. Ja, men blomsterdama kaller jo deg, kaller jeg deg for, Heidi. Du hadde noen fantastiske fine program på NRK Fjernsynet. Var det fin tid? Det var en veldig fin tid. Det var jo hver vår og sommer og høst i flere år, det, hvor vi var ute på veiene. Camilla Ness, fotograf, og meg da. Ja. Veldig morsomt, veldig slitsomt. Ja, du vet jo, det tar lang tid å lage TV. Ja. Så, men vi møtte jo så mange hyggelige mennesker. Ja, det tenker jeg. Det må være veldig spennende å treffe så mange spennende folk. Ja, veldig. Og så reiste vi rundt i hele landet, fikk se kriker og kroker av landet som jeg ikke har sett før. Så vi fikk jo en stor opplevelse i tillegg til det rent faglige da, som er hage, så det var fine år, men veldig, veldig slitsomt også, så nå er det veldig deilig å jobbe litt i radioen igjen, synes jeg. Men vi som er glad i hage da, og gjør så godt vi kan som amatører, vi lærte jo veldig mye av det også. Ja, det er bra. For det kom jo med mange fine knep, liksom, da, at jeg kunne gjøre det der og sånn der, og fikk mange fine ideer. Gjorde jo det. Ja, men det er godt å høre. Så det... Gratulerer med Moss og fotball da, Espen. Tusen takk. Første divisjon. Ja. Likt med Fredrikstad fotballklubb, bare ett hakk til nå, så kommer du opp til laget mitt Sarpsborg 08. Ja, det er der, dere. Kanskje det kommer snart. Vi er der, vi vet du. Trodde den øverste divisjonen bare var en myte. Vi har hørt om det der nede vi har holdt til, men vi var ikke sikre på om det faktisk eksisterte. Men jeg kan trøste deg med det, at jeg, og Heidi jo, at jeg hører med til dem hvor jeg skulle ønske at alle laga, altså både i Moss og i Halden, Kvikkhalden, og i Fredrikstad og Sarpsborg kunne være i eliten. Det hadde vært morsomt, vet du. Ja da, men det er jo veldig hyggelig for dere i Sarpsborg. Dere kan jo gjeste Mellestadion i cupen. Vi kan det. Dere gjorde vel det i fjor? Jeg kan si til seerne at vi skal ikke snakke så mye om cupen. For der var Sarpsborg 08 veldig tidlig ute og ble danket ut av cupen av Moss. Ja, men da, det var da Moss var i god form, og var veldig god form på starten av sesongen. Det dabba litt av mot slutten, men det gikk jo. Og nå har Fredrikstad klart seg i første divisjon også, så nå blir det Moss og Fredrikstad, så det Jomberg blir det min samme avdeling, tror jeg. Ja, det er vel bare, det er bare en i første. Ja, ja. Da kan du se hva programlederen vet om det. Ja, nei, men da blir det derbyene. Ja, det er hyggelig for Fredrikstad, synes jeg, for fotballinteressen, at det kommer litt ålreite lag på besøk. Så det kan jo hende at det blir fullsatt. Men dere har mange lyttere, det merker jeg jo. Dere har veldig mange lyttere, og jeg snakker jo med kollegaene mine og dem. Det er en fin måte å våkne på morgenen, for det er liksom... Nå jobber ikke jeg i skoleverket lenger, men når jeg jobbet på Vartheim skole, så hadde jeg en halvtimes bilkjøring også. Så da var det liksom fra huset ut i bilen, og så fortsette å høre på dere, og dere holder oss våkne. Det er en fin måte å våkne på. Ja, men tenk så heldig vi er, og vi får lov til å være med alle folk rundt omkring i det de starter dagen. Ja. Og det er kanskje noe av det morsomste, å bli med folk rundt frokostbordet, og inn i bilen og ut på jobben. Ja. Det er helt topp. Det som jeg synes er ekstra stasidig, det er når Espen har kjørt jettekonkurransen sammen med deg, med at han da skal nynne på en melodi. Ja. Han legger seg ut i de store verdensstjernene, som en vokalist som meg kan slite med å fylle opp, men han bare gjør det liksom. Ja, det er Nynne Onsdag du tenker på nå. Det står i respekt da, altså. Men du skjønner, vi har hatt noen nissebarn på besøk her. Ja, dere har vel det. Det har vi, og de har sunget musevisa. Og da er det vel veldig naturlig at vi utfordrer Espen til å synge litt på refrenget på musevisa. Ja, tenker du nynning da, eller tenker du at han skal synge ordentlig? Jeg tenker at det nå, siden han går fra radio til TV, så bør han vel nå gå og hakke videre, og ikke bare nynne. Men ta med seg litt tekst da, og jeg skal love deg. Tenker du refrenge, eller tenker du første vers? Ja, jeg tenker egentlig refrenge. Ja, ja, ja. Og jeg har tenkt, du er jo en kjekk kar, Espen, så jeg har tenkt å hjelpe deg litt da. Å, tusen takk. At vi kan ta litt sammen på hei, sand og hopp, sand og faller, allera.
om julekvelden, da skal alle sammen være glad. Heisan og hoppsan og faller alle ra. Om julekvelden, da skal alle sammen være glad. Der fikk vi både Heidi og Espen til å synge for oss i God jul Østfold med Carl Robert og gjester. Tusen takk for at dere vil være julegjester. Kjempehyggelig. Og riktig god jul til dere og familien deres. Og lykke til med Marran i NRK Østfold på verste. Takk og god jul til deg og Kai Robert. Tusen takk. Og da skal vi høre på Nissebarna i originalversjon. Ikke med Espen Torgersen og Kai Robert Johansen, men Nissebarna med Musevisa. Vær så god. Når nettene blir lange og kulla setter inn, så sier verste musen mot i unge flokken sin. Hvis ingen går i fella, men passer seg for den, skal alle sammen snart få feire jul igjen. Heisam og hoppsam og faller alle ra, om julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisam og hoppsam og faller alle ra, om julekvelden da skal alle sammen være glad. Og julematen deres, det er ei lita nøtt, og så et stykke brødpapir for dem som liker søtt. Og musemor har stillet opp en fleskebit på skrå, og den får alle sammen lov å lukte på. Heisann og hoppsann og faller alle av, om julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisann og hoppsann og faller alle av, om julekvelden da skal alle sammen være glad. Og svarte tak og vekker i sitt lille musehull. Mens barna feier gulvet og danser klommen min, og soper bort i kroken med halen sin. Heisann og hoppsann og faller alle nå, om julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisann og hoppsann og faller alle nå, om julekvelden da skal alle sammen være glad. Takk til sprudlende nissebarn for Musevisa, kanskje en av de aller mest kjente julemelodiene. Og jeg er så heldig at jeg er på turné med Carl Robert og Nissebarna og kapellmesterne Trond Ivar Hansen og Odd Karlsen denne førjula. Da har vi kommet til veis ende i dette tredje programmet vårt på TV Østfold i God jul Østfold med Carl Robert og gjester. Og den har vi tenkt å avslutte med, ja, kanskje en av de aller mest kjente og kjære og høytidelige julemelodiene. Den versjonen dere nå skal få høre av Deilig er jorden på trompet, den spilte jeg inn i Betlehem. Jeg som kristen spilte da sammen med muslimske musikere i Betlehem. Det i seg selv var jo en flott kultur- og religionutveksling. Så bare lytt til denne spesielle versjonen, og så ønsker vi hverandre fortsatt en fin førjulstid. Ta godt vare på hverandre, og vi lover her i TV Østfold å være tilbake neste uke. Ha det bra!